Når jeg startet å trene, så var det en håndfull av folk som jeg så opp til, og den ene av dem var selveste Arnold Schwarzenegger. Arnold var en gud innenfor intensive treningsøkter. Han trente som regel opp til flere ganger hver dag, hvor øktene hans også varte i flere timer. En av Arnolds mest populære økter er hans rygg- og brystøkt. Her har han da satt sammen en økt som består av 5 forskjellige supersett, hvor bryst er supersettet med rygg, og hvert supersett har da 5 runder med 10 reps hver. Så i denne videoen skal jeg og en som heter Eskil Sørflaten teste ut denne økta. Let's go! Pre-workout. Ah! Det var høyt, ass. Ok, da begynner vi på et første supersett på økta, som blir benkpress. Supersettet med wide grip lat pull downs. Kjører 5 set, 8-10 på benk, til failure på nedtrekk. Let's go. Jeg skal starte første runde, første supersett. Tracks are selling, so Cayman's making some record. Yeah, homie, check the repertoire. Jesus on my speed dial, waiting for the heavens call. This one's for the kids like me who never had a chance to ball. And bitch, I made it cause I never gave myself a chance to fall. Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood, the back of it. You bagging rabbit hoes, so when you see my name. Allerede. Det føles rart. Jeg er varm i hvert fall. Nei, det er crossfit-teamet her. Ser du det? Jeg er ompusten. Da går vi over til neste øvelse. Det er incline barbell press. Den er opptatt, men vi kjører samme bare med smittmaskin. Så supersetter vi det med T-bar rows. Da har vi rett på, chest supported. 10 reps på begge. Let's go! Yeah, I guess it's true that when they say the few will make it, and best believe in that category, I found a placement. This was never for the money or the payment, this was simply for... Imponisk for flyrfølgelig, da. I've seen people come and go, that's the crazy part, and even my closest homies said I ain't going very far. I've had many people tell me I should stop, but a little talk from these fuckers never made me wanna fly. On a pedal, going harder than I ever have, and still ain't never settled. Shots to homie Jonas, you may have never known this, but I used to reap. He lost me when I was going through bullshit. Every time I cut and thought about blowing my skull, and I would turn that song to max and close the pill bottle I'd open, and even though the pain inside my head was... Jeg klarte å skalle hodet inn i den der. Altså, jeg har sett mye interessant på program. Dette her er topp 3. Neste supersett. Her har vi en juicy en. Cable rows. Kjører vi 5 set med 10, supersett med dips, 5 set med 10 reps her også, frem og tilbake. Så er vi ferdig med supersett nummer 3. Så mangler vi 2 supersett varianter til etter det. Let's go. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with, yeah, 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah, state your name, bibbing dope on flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass. Slab on everything. Swimming, you shaking away. Cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses. I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it. I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. På kamera. På kamera. Coming in, yeah. Oh, I just wanna win.
Ok, da vi ferdig med den. Nå blir det... Vent da, jeg må bare ringe Arne og spørke av det. Nå blir det dumbbell flies, supersettet med close grip, pull down. På dette punktet I økta så var vi litt slitne, så vi glemte å rekorde en intro til siste supersett, som da var Cablefly, supersettet med en pullover-variant, hvor vi da kjørte cable pullovers, 10 reps på hver, 5 runder. Jeg så jævlig ferdig nå. Grattis med fullført Arnold-løkt. Thank you. Rest day I morgen. 1, 2. Og med det, så vi ferdig med Arnold-løkta. Takk til Eskild Sørflaten som på økta. Nå blir det litt posing. Da var Eskild ferdig med Arnold sin chest and back workout. Vi kan konkludere med at det var veldig slitsom økt. Vi ble fort tungpustet, for det var store muskelgrupper som supersettet. Så det ble litt stress mot slutten, fordi økta tok så lang tid, så jeg har ikke Eskild her på siden min. Men jeg kan snakke for oss begge. For jeg tror både I og han personlig ikke ville kjørt denne økta her fast. For det første så alt for høyt volym. Ja. Ikke noe for meg. Trives bedre med push-pull-legs. Men om 2 dager fra nå skal jeg og Eskild filme en 1000 rep arm workout challenge-video på hans kanal. Så derfor så må du gå ned I beskrivelsen på denne videoen og trykke på øverste linken. Så får du sjekke ut den videoen om den oppe på dette tidspunktet her. Ellers kan du kose deg med andre kvalitetsvideoer han har på kanalen sin. Uansett, jeg setter sykt stor pris på at dere har sett hele videoen. Gjerne legge en like, abonner og ha en fin dag videre, folkens. Kose dere.